God dag alle sammen, jeg heter Donita, og i dag jeg skal presentere til dere et tverrfaglig undervisningsopplegg om land i Norden. Jeg har laget det for 6. trinn, og det 20 elevene i klassen. 5 av dem har norsk som sitt andre språk. Denne undervisningsopplegg kan brukes i samfunnsfag og norsk. Det har målet at elevene skal lære om de nordiske landene, samtidig vil de utvikle ferdighetene sine i lesing og skriving. Til slutt, elevene kan skrive fakta om de nordiske landene. Lengde i denne undervisningsopplegg ca. 4 uker. Oppstart aktivitet. Lærer skal vise dette bildet i klassen, og spør elevene hvis de har hørt eller besøkt noen av de nordiske landene. Ifølge Haug hevder at aktivitering av elevenes forkunnskaper legger til rette for at elevene kan knytte ny kunnskap opp mot de allerede vet og kan. Så jeg har valgt at lærer skal vise denne flaggene til alle nordiske landene og hvor de ligger i karta. For den måte, lærerne aktiverer elevenes forkunnskaper. Hvis det er noen elevene som har vært i Sverige eller i Danmark, da det blir veldig fort at de skal dele den i klassen. Etterpå, lærer skal spørre elevene og hente deres notatbok og skrive et vølskjema. Vølskjema betyr vett, Ø for ønsker å lære, og L for hva har de lært. Så først, elevene skal skrive hva de vet om de nordiske landene. Etterpå, de skal skrive hva de ønsker å lære til dette tema. Til slutt, elevene vil få tid for å skrive 5-10 fakta om de nordiske landene. Lesing. Elevene skal skumlese dette multimodale fagtekster i boka fra Gaia 6, samfunnsfag for barnetrinnet, skrevet av Holm, Rushold og Utklev i 2007. Så først, elevene skal skumlese og se gjennom alle bilder som de har sett i dette fagtekster. Etter den, elevene skal notere vanskelige ord til deres notatbok. Etterpå, de skal diskutere med læringspartner om disse. Ifølge, Duke hevder at aktiviteter som kan bidra til å fremme leseflitt, blant annet ved å øke ferdighetene i hel- og lesing, er for eksempel repetert lesing, parlesing, korlesing, ekolesing og lesing med støtte fra lydbånd, referert i Bråten 2007. Så jeg har valgt det at elevene kan diskutere med deres læringspartner, det er som parlesing. Det blir lesing mer engasjerende til dem, og de kan dele ideer eller tanker om hverandre med det vanskelige ord eller fagbegrepene som de ikke enda hørt i fagtekster. Når elevene er ferdige å snakke med læringspartner, de skal lese hele fagtekster igjen. Etterpå lærer skal ta en felles gjennomgang til slutt. Hvis det er noen ting som elevene lurer på, da lærerne kan gi mulighet til elevene å spørre hva er ting som er litt uklart til dem. Det kan ha en diskusjon i klassen, og det kan bli noen elevene som kunne dele deres egen ideer eller tanker om de nordiske landene. Etter den, lærer skal spørre elevene hvis det er ting som de lurer på eller uklart i fagtekster. Etterpå de skal sammenligne landene i Norden. Lærer skal spørre elevene og se på sider 170, da de ser alle land i nordiske landene. Det er Norge, Sverige, Danmark, Island og Finland. Etter det, de kan sammenligne alle informasjon om arealet, folkemengde, folketetthet, hovedstad, store byer, høyeste fjell, vann
areell brukt og viktige eksportvarer i de landene i Norden. Etter den, elevene blir delt i 5 grupper, og hver gruppe skal få et land i Norden. Gruppe 1 skal ha Sverige, gruppe 2 skal ha Norge, gruppe 3 skal ha Finland, gruppe 4 skal ha Danmark, og gruppe 5 skal ha Island. Jeg har 20 elevene, så det blir 4 elevene til hver gruppe. Også 5 av dem har norsk som sitt andre språk, så de elevene eller minoriteter elever kan deles på alle 5 grupper. Så det blir 1 elev som har norsk som sitt andre språk i hver gruppe. Etter den, de skal skrive først en tankekart i et ark om et land som de har fikk. Læreren skal gi dem et ark, og elevene kan skrive et tanke fra for eksempel gruppe 1 skal skrive tanker om Sverige. Hva er deres ideer, info, eller hvilken språk Sverige de bruker. Og så de kan ha en brainstorm til hverandre. Jeg skal gjøre og dele elevene, dem som har språkminoriteter på grunn av Hivsterndal, sier at språklige minoriteter elever bruker mer tid på lekser. Som grupper møter de store utfordringer i skolen. Så hvis jeg setter alle minoriteter elever på en gruppe, det er litt vanskelig for dem å jobbe med alle tingene. Jeg føler at det er mer bedre hvis de skal jobbe sammen med noen majoriteter elever som har norsk som sin første eller morsmål. Etter det, de skal lage et PowerPoint-presentasjon. Så når alle elevene er ferdige med deres tankekart, elevene skal ta den med og sette sammen med deres gruppe. Etterpå, de skal bruke PC for å lage presentasjon. De digitale ferdighetene kan ikke ses isolert fra de andre grunnleggende ferdighetene som er lesing, skriving, regning og muntlighet. Skovhold 2014. Så jeg har valgt det at elevene skal lage presentasjon på en PC på grunn av det er også viktig at elevene kan øve med digitale ferdighetene. Skriving. Ifølge Hertzberg sier at presentasjonsskriving skal gi elevene trening i å formulere seg på en måte som er nødvendig i offentligheten, mens tankeskriving skal gi elevene frirom til refleksjon og utforskende tenkning, referert i Skolbold 2014. Så jeg har valgt det at først alle elevene skal skrive et tankekart om et land som de har fikk i nordiske landene. Etter den, de skal jobbe sammen med deres gruppe og lage presentasjon. Og da de kan øve seg med deres presentasjonsskriving som de skal dele foran klasse. Så nå du ser mellom hva er forskjellen mellom tankeskriving og presentasjonsskriving. Etter den skal lærer gjennomgå kriteriene med elevene hvordan de skal bli vurdert til deres presentasjon. Først er engasjement. Det er viktig at elevene skal bli engasjerende når de skal presentere foran klasse. Nummer 2, innhold. Lærerne må påminne elevene og dobbeltsjekke alle riktig informasjon eller fakta som de skal hente på nettet. Læreren må vise til elevene å ha en kritisk tenkning når de skal hente informasjon eller ideer eller fakta i nettet. Til sist er grammatikken til deres presentasjon. Så når elevene er i presentasjonsskriving, det går fint at lærerne skal ha en formativ vurdering eller underveisvurdering når de er i skrivingprosessen. Så det blir veldig bra at lærerne kan passe på alle elevene når de skal jobbe med presentasjon.
Lærer skal også gi bestemt tid til elevene for å diskutere og samarbeide med hverandre. Når elevene starter å diskutere, det kan bli uro i klassen, så læreren kan påminne elevene å bruke innestemme når de skal diskutere. Også det er veldig viktig at alle elevene må ha en ting å gjøre. De må dele med hele gruppen og samarbeide for deres presentasjon. Elevene skal bruke PC for å lage presentasjon, så noen kan gjerne lete etter fakta eller riktig informasjon på nettet. Noen kan skrive presentasjon, og noen kan bruke deres tankekart. Også noen kan lete etter bilder fra nettet. Så det er mye ting som elevene kan gjøre og samarbeide med hverandre for å lage denne presentasjonen. Dette prosjektet varierer i 2 uker og fremføringer etter det. Så etter fremføringen, lærer kan også la elevene å gi kommentarer til hverandre. I tillegg, lærerne vil la elevene spørre med dem som presenterer for å klare noen ting. Til slutt, lærer skal gi summativ vurdering til alle gruppene som har gjort fremføringen. Etter fremføringer, elevene skal fylle på vølskjema med viktige ting eller fakta som de har lært om de nordiske landene. Så først, før jeg startet denne undervisningsopplegg, jeg har spurt elevene å lage en vølskjema. Vølskjema, de allerede skriver hva de vet om ting i nordiske landene, og så de har skrevet hva de ønsker å lære til nordiske landene. Det er også viktig at lærerne kan spørre elevene hvis de allerede vet hva er de ting som de ønsker å lære med dette temaet. I tillegg, elevene kan også skrive minst 5-10 fakta om nordiske landene som de har lært gjennom fremføringen i klassen. Hvis klassen er ferdig med dette, de kan jobbe med læringspartner på læringsplett eller i plenum på Salabi. Jeg har sett linken her på Salabi som elevene kan øve seg med språk og dialekter i nordiske språk. De har dansk og svensk som har litt likens med språk og norsk. De kan også jobbe med deres læringspartner hvis de lurer på noe, og så øve seg hvordan de snakker svensk og dansk. Her er alle referanser som jeg bruker. Hvis dere lurer på noe, dere kan gjerne sende melding til meg eller kommentarer om denne undervisningsopplegg. Tusen takk, og ha en fin dag!